Takk skal dere ha. Nå det jaggu meg på tide at vi tilbake her. Oi, oi. Et eller annet som... Ja, nei, jeg vet. Sånn, ja. Da vi tilbake etter en pause på opp til flere viker her. Så det godt å være tilbake. Så og det blitt høst I Oslo. Jeg kom jo tilbake fra en fantastisk vike på Mallorca, og dere ser bak meg hvordan det var. Det tatt en kveld på et middag, og fra Can Pastia, som blitt litt grann utenfor Palma. Øst for Palma. Så Palma de Mallorca vi da på liksom sånn. Og jeg hadde jo store forventninger om å finne ost og masse forskjellige ost og sånn på forskjellige butikker eller kanskje på at det var en det var noen sånne ostebutikker der og liksom sånn, og det var jo den største nedturen jeg opplevde I hele mitt liv når det gjelder å komme inn I en ostebutikk så det var litt sånn nedtur men jeg har fått en god del ost skal ikke jeg har fått masse ost, men en god del ost Det som var, det var at det var litt sånn, ja, litt sånn enspora utvalg. Det var mye faste, halvfaste oster. Det var liksom sånn det det gikk I. Og jeg måtte en del plasser plukke opp litt her og litt der og liksom sånn. Carrefour var faktisk den beste. Så jeg la min kort ingles, og så fikk jeg en ost der, og så fikk jeg... to flotte oster på en liten ostebutikk faktisk, og skinkebutikk som heter La Crème som kommer inn på Osteperler da, med navn og adresse og alle mine sånne ting når jeg bare nå får forsamlet meg liten grand så, og en av de ostene derifra har vi med I dag, det en Manchego eller så det altså da en Manchego kanskje litt boring, men den der litt spesielt denne artesano selvsagt, altså det vil si at du den av romelk, og den håndlaget, og den fra det absolutte kjerneområdet for det at når jeg sto I den butikken, La Crème og skulle kjøpe ost, og liksom sånn har du noe sånn kruda, det romelk på spansk ja, liksom sånn så liksom, ja, jeg har en manchego her semi-curado, altså 2-4 måneder så ganske ung I forhold til mye av den manchegoen vi får I Norge og altså, rynker jeg litt på nasa og liksom sånn men vi har jo på en måte så mye manchego I Norge også, og liksom så det litt kjedelig og så sånn, ikke denne den fra kjerneområdet en av de flotteste manchegoene du kan få, og så fikk vi smaken av den kommer fra noe som heter Campurus, artesana semicurado, manchego, som da et queseria, rett og slett. Sånn. Og det jo det vanlige, altså la mancha, manchega, sau, og så videre, og så videre. Så akkurat det der jo sånn som det skal være når du har beskyttet opprinnelsesbetegnelse. Så det det. Så I tillegg til Manchego så har jeg med meg Mahón. Den kommer fra Menorca. Skal du ha rå melkost fra Balearene, altså Ibiza, Mallorca, Menorca. Ibiza kan jeg ikke noe om. Men på Mallorca så det tydeligvis ingen som lager ost av rå melk. Så det fant jeg ut, så det rett legalt. Det kan godt hende legalt. Men det var I hvert fall det jeg kom frem til, leste meg til, så det droppet jeg. Men de lager ost på Mallorca, de gjør det. Men de lager mye bra vin på Mallorca, så den litt undervurdert. Så det var en hyggelig overraskelse. For ikke alle restauranter som hadde mallorkansk mallorkark vin, det var ikke det. Så da ble jeg litt sånn, liksom, hvorfor ikke det? Men flott tapasrestaurant inn I... Palma by hadde det, og andre restauranter hadde det, så vi fikk noen fantastisk flotte mallorkanske viner, og det hadde det på flyplassen, men
når du står foran en flaske rødvin fra Mallorca som koster 50 euro, altså over 500 kroner, og du aldri har hørt om den, da blir jeg litt skeptisk. Da må jeg på en måte forske litt mer. Så det kjøpte ikke med meg hjem igjen, da, for å si det sånn. Så finnes det noen på Polen da. Så jeg har med, hvis vi skal se litt på vinene, ikke på vinene her, men på ostene, så det Manchegoen. Sånn. Det Manchegoen, det Mahón, og så jeg litt sånn usikker på om det også Mahón, Semicurano Leche, hva heter det da? ja, nå står det stille. Krura, fra et meieri som heter Alcaidus på Menorca, og de sier selv at den en Mahón, så da tror jeg det. Og så den også semi-curado, og hvis dere ser på den osten der og den osten der, så de ganske forskjellige. Og hvis dere ser på den her, så den faktisk litt mjukere, det var kanskje ikke så godt å se. Den her steinhard. Så jeg kan ikke på en måte helt forstå at de begge semi-curado, altså sånn halvmodne. For den her må være vesentlig mer moden enn den. Den her en annen smak enn den, for det her har jeg liksom sånn smakt meg til. Den her altså mellom 2 og 4 måneder i modning. Så sånn det. Og så hva drikker man til det her da? Normalt så drikker man da rødvin, og jeg har tatt med en rødvin. Ikke det at den så fantastisk stor, det Rioja-vin. Det mer sånn nostalgia. Jeg var mer i Spania når jeg var ung. Så det en bare, den veien må det være, en Kune, Rioja Reserva 2017, som da for Compañía Vinícola del Norte de España. Det synes jeg sånn fantastisk navn. Compañía Vinícola del Norte de España. Så de har jo mange viner der, Kune er kanskje den enkleste av dem, men Reserva er allreit grei nok. Og til disse ostene her så det fint å drikke litt rødvin. Skal du ha en hvit vin så må du over på det kraftige. Jeg var lurte litt på om jeg skulle ta en georgisk oransjevin, men så tenkte jeg at nei, nå holder vi oss på en måte litt til det samme kongedømme da. Altså vi holder oss til Spania. Så sånn nå det. Og så tenker jeg at det sier den yngste er Manchegoen, så begynte vi med den. Og så var det litt sånn dumt at ikke det... nå ser jo ikke dere noe da, liksom sånn... kan vi gjøre sånn da? Det var litt dumt at merket her ikke var helt... så hvis jeg skal ha noe å utsette på denne la krem, så det at de påstår at jeg kjøpte to oster, og de påstår at begge vore et halvt kilo, de gjør jo slett ikke, de har snutt med på vekta med 150 gram. Og det ganske dyre oster i Spania over, så da blir det litt sånn mugg. Hvorfor det, liksom, tenker jeg da. Men ok, det glemt, det betalt. Så sånn, skorpo jo veldig sånn typisk Manchego, ikke sant? Disse stripene, disse sik-sak-mønstre. Og det det her også. Altså hvis dere ser på den osten her og ser her, akkurat under etiketten her, så var ikke det så tydelig. Så, fantastisk frisk og fruktig duft. Det jo det fine når de er yngre, at de har frukt i seg, at de liksom sånn, det en helt annen smak enn når de blir gamle eller modne og litt mer satt. Og altså, livet, ostelivet har lært meg å sette pris på litt yngre oster også, for at de har noe de også, og de har frukt og vitalitet. Og så når de blir eldre, så er det en del andre ting som kommer fram, enten det sødme, eller det er krystaller, eller varme at det blir, og liksom sånn, når vi smaker på den der, så er det litt sånn andre smaker. Litt sånn fin i konsistensen, knekker lett, den smuldrer ikke.
fin, litt sånn ullen melkesmak eller duft av den. Myk. Ja, myk. Alt relativt. Men den er sånn halvfast. Mm. Fantastisk rund og fin. Og så kommer denne melkesødma med altså bittelitt grann salt. Eller umami, kall det hva du vil. Mm. Som bare vokser i munnen. Fantastisk god ost. En tid av meg stod i butikken og bare nøyt ost. Og hun er litt kresen. Og her synes hun var fantastisk godt. Og det smaker så nydelig. Mm. Mm. Tørre bittelitt grann i munnen når du tygger den. Ja. Og så spiste jeg jo den skorpa, og den var litt sånn muggen. Altså ikke sånn at den var muggen, men den har litt sånn, du kan se at det er litt sånn mugg på her, dette papiret og litt sånn forskjellig. Så. Det var ikke noen sånn god smak da. Mm. Så da må jeg på en måte ta en liten bit til her, sånn som ikke utenom skorpa. Så. Du kan ikke slippe det. Mm. Altså bank i bordet her, tror jeg påstår, det er Manchego som dere aldri har smakt før. Det smaker så fantastisk godt. Og det her er bare å spise i vei, kose seg med, og ikke raspe eller noe sånt over liksom sånn. Det her er en nytelse i en bit, altså. Ja. Det er så godt. Og så funker det veldig fint med den her. Og så er det et poeng at vin er ikke mer kompleks enn at la osten skinne. Og for meg er det viktig at vin på en måte komplementerer osten. Og at det ikke er osten som skal komplementere vin. Det er osten som er stjerner i mitt liv. Vin skal være til og tilpasse seg. Og det gjør den der, for den er ikke så komplisert, den tar ikke på en måte så mye plass. Den, selv om det er en reserva, så er den 4 år i disse dager, og ja, den er sånn passe lett og fruktig. Det er ikke noe sånn utpreget eik som det bruker å være av spanske viner, i hvert fall fra gamle dager. Og Compañía Vinícola del Norte de España, eller CVNE, er jo et gammelt selskap, så det kunne jo godt være veldig sånn tradisjonell reoka. Men jeg tror de fleste begynner å bevege seg litt sånn bort fra det, at de er litt mer moderne og bra det. Nå, jeg måtte bare spise opp den der. Den var så sinnssykt god. Beklager. Ja. Ja, jeg har brukt mye tid på den. Ja, da går vi opp på den. Mahón. Fra Menorca. Den går også under navnet Mahón. Altså M-A-O med tøddel over, eller aksang over aksant gy. Over O-en, som betyr at da blir det Mahón. Og det er katalansk for Mahón, rett og slett. Mahón er jo en kummelsost. Semikurado, altså halvmånen, eller ja, litt sånn mellomlagret, er vel kanskje det beste ordet. Nå skjedde det et eller annet her. Kanskje vi skal gjøre sånn litt. Laget kumelk
Og er sånn sett veldig mye mer nøytral, en kjedeligere ost enn en, Manchego. Ja, absolutt. Så Mahón er jo kanskje også kjent for at det å være råstoff, og da er den jo fersk, da, å være råstoff til, til altså, tubost, til smeltost. Veldig mye Mahón, industriell Mahón, han blir brukt til, til smeltost i Spania. Så, ja, det er jo for så vidt grei. Duft, selv om det, det ikke noe sånn utpreget sterkt det her. Så litt kjedelig, må jeg si. Blir laget av noe som heter queso Quintana. Som er en produsent som lager ost av råmelk. Den har jo beskyttet opprinnelsesbetegnelse, og da skal den være av råmelk. Så det er liksom sånn som det er. Så skal vi se om vi har fått tilbake her, ja. Hva har vi der igjen? Og den her, nå, ja. Så, jeg synes det var litt kjedelig, må jeg innrømme. Men den er jo den, det beste jeg kan si om at velintegrert salt, altså du kjenner det så bitt bak i det, som gir den en liten piff helt på slutten. Så, så den kommer seg litt mot slutten. Den gjør det. Sånn, så er det den her da, som på, for så vidt også er en Mahón da. Mykje hardere, ganske litt sånn, det her er litt sånn parmesan konsistens på. Sånn smuldrette, begynt å bli gul. Mykje mer sånn i dufta, altså her er det intens duft. Her kom det en fløs. Krystaller. Karamell. Sånn, ja. Den her kjøpte bare sånn tilfeldigvis på en butikk fordi at vi skulle ha litt sånn lunsj på stranda en dag, og så det er ikke en sånn som går og kjøper med en baguette, for det skal ikke ha så mye av. Så da må jeg ha noe annet. Så jeg gikk inn og kjøpte med bare litt skinke og litt ost. Da har jeg jo ganske bra i da. Så, og da ble den her til litt sånn akkuderinger frem og tilbake med damen bak disken. Etter å ha ventet i 10 minutter på en gammel dame som skulle ha 3 ting og skulle diskutere hver ting liksom sånn herifra og til verdens ende liksom sånn, så der sto jeg da og hang. Så fikk jeg jo osta, det gjorde jeg etter litt sånn, det var mye, eller det var ikke mye oste, men det var jo litt, og det var litt ost av råmelk, så da ble det den her. Ja, den var faktisk ikke så verst. Jeg tenkte jo at ja det stykket jeg kjøpte som var på muskler. Det står ikke her. 2 euro betalte jeg. 11 euro, og da er det 50 av 200 gram. Cirka. Knappt det. Så det kostet 110 kroner kiloen. Så det er jo ganske billig ost, men den var faktisk veldig god. Den har jo litt sånn spesiell skorpe. Altså, Mahón blir jo utgangspunktet smurt inn med paprika, så det er litt sånn rødlig i skorpa. Her er det nok litt sånn kunstig skorpe, om det er litt sånn coating eller noe sånt, vet ikke. Den er ganske hard ut mot skorpa, men den smaker fint. Ikke sånn ekstremt kompleks, nei. Men smaker fint. Ja, da er det jo rett. Så har den en litt sånn sødme i seg da, som gjør seg som når de blir litt eldre. Så, ja, det var 3 spanske ost da. I utgangspunktet da, 1 fra La Mancha og 2 fra Menorca.
Så tenker jeg at jeg har mer spansk ost. Vi må smake litt mer spansk ost, og det gjør vi også neste torsdag. Jeg skal ta bittelite forbehold om at jeg får ånda over med å ta norsk ost. Da sier det neste torsdag er jo det 21. må det vel bli det da, og 22. er det jo NM i ost på fredagen. Og der skal jeg dømme. Så det kan jo være at jeg hopper over og tar norsk ost, det er vel ikke sikkert. Jeg har så mye spansk ost jeg må smake gjennom. Og da har jeg i hvert fall en som heter La Solana. Det er en sørmørksost det også. Og så er jeg litt sånn i stuss på hva jeg skal ta til. Men dere tenker ikke å bry dere så mye om det, fordi de er ikke tilgjengelige i Norge uansett. Det blir ikke en Manchego. Det blir ikke en Mahón, men det blir et eller annet sånn av fastost som kjøpte. Så det var det. Så det blir det på torsdag om en uke. Så det gleder jeg meg til. Altså, sitter jeg og lurer litt på om jeg skulle flytte disse streamingene til klokka 7. Hvis noen som ser på kan gi noen tilbakemeldinger, hva dere mener om det. Så hadde det vært fint om det er midt i leggingen, eller hva det måtte være. Tenk på det da, om det hadde vært greit å skyve det fram en time. Hvis ikke, så kjører vi klokken 8. Sånn er det. Så, men takk for i dag, ha fantastisk helg, og husk lørdag, Raw Milk Cheese Appreciation Day. Altså, sette pris på ost av råmelkdagen på lørdag. Det er det. Den er internasjonal over hele verden. Så hvis ikke du har gjort det før, og jeg regner med når du er inne her og hører på, så har du et forhold til ost av råmelk. Så, men litt ekstra ost av råmelk på lørdag. Det er det samme. Ha det så godt!